amigos. Ja. En oppe på Pekes bar. Det har vi så til å sette dagens Formel 1 fra Australia. I et vær som ikke er helt drømmeværet. Men for å si det sånn, det er ikke drømmevær her heller. Ikke i det hele tatt. Kan si at nå har det ikke regnet på nesten en uke. Så nå trodde vi at regnet var over. Men i dag er det regnbyger. Så det hjelper ikke. Vi hadde trodd at regnet hadde gitt seg i denne omgangen, men i dag så er det altså regnbyger. Ja, ja. Så vi får håpe at det regner ifra seg før påsken begynner. For det hadde jo vært enormt tragisk hvis det skulle begynt å regne i påsken i år igjen. Det har regnet så mange påsker på rad at det er jo helt sprøtt. Ja, ja. Dagens Formel 1, den... Jeg vil påstå at den ble dominert av Alonso. Det var jo Alonso som imponerte mest. Men dessverre så var det ikke Alonso som vant. Det var en finne. En tøffe finne vant. Men det er jo Alonso som er vår favoritt da. Men det beste er jo at han tyskeren, Vettel, ikke vant. Til tross for at han hadde første startposisjon. Så, nei, det ser egentlig ikke så verst ut. Det kan være at det blir bra greier for Alonso dette. Men... se på dette en miserable været da. Man hadde egentlig tenkt å gå hjem nå. Men det kan vi ikke gjøre. For da blir vi bløte. Så er jeg nødt for oss å gå inn og så ta en halv liter til. Og se om været slutter. Det er ikke noe annet å gjøre. Det er ikke min feil. Været tvinger oss til å drikke pils. Det er ikke bra, det er ikke bra, det er ikke bra, det er ikke bra. Vi ble tvunget til å drikke pils. Det er ikke min feil. Bare sånn det er. Ja, vi snakkes. For her er det ganske bra, og her er altså fremdeles ikke premieutdelingen helt over. Der kommer vel Vettel, ja, og så kommer Räikkönen i midten, og så Alonso til høyre der da. Så med disse bildene fra Formel 1, ha det godt, ha en god søndag, og så får vi håpe at Alonso vinner neste gang. Det snakkes siden.